Veldig lite interessert i å få den bli så blek en gang til. Og liksom... ja. Så lenge ansiktet mitt ikke er helt spøkelseslitt igjen, så... Ok. Hestehale. Burde vært mer rundt flik. Og så passer vi på at det ikke kommer noe ut av den i dag, for det var utrolig irriterende å se på mens jeg redigerte. Sikkert irriterende å se på mens du ser på videoen også. Ok, nå må vi like før. Der, nå nærmer vi oss noen ting. Så tepose ut av teen nå. Så jeg skal fortelle om en idé som jeg og mannfolket hadde på vei hjem fra Trondheim i sommer. Men vi må ha litt backstory først. Ok, så da jeg var sånn 8-9-10 år, så pløyde jeg meg gjennom alle bøker i rett aldersgruppe, eller som eksisterte i huset der jeg bodde. Jeg leste alle barnebøkene, det var liksom en ting. Så gikk jeg løs på Frøken Detektivbøkene til mammaen min. Og så leste jeg en serie, sånn ungpikeserie fra 70-tallet som het Puck. Og så hoppet jeg over Bobsebarna og Hardy-guttene og stumpet av en eller annen grunn. Jeg tror bare at jeg hadde en sånn irrasjonell sånn, nei, det vil jeg ikke lese opplevelse. Merkelig. Til slutt så kom mora mi med en serie som heter Ina. Ina-serien, den var påbegynt i 1968, så det er 12 bøker. Nummer 2 kom samme året, så det er 12 bøker, den siste kom i 1978. Så jeg leste dem. Mamma hadde alle, eller det er ikke helt sant. Mamma hadde mange, så gikk vi på loftet hos bestemora mi, mammaen hennes altså, og fant flere. Så til slutt hadde jeg 11. Og så viste det seg at mora til en i klassen min hadde en jeg manglet. Så leste jeg den måtte jeg jo gi tilbake. Altså det er en norsk... det er en norsk ungpikeserie fra 70-tallet. 60-70-tallet, 70-tallet. Flesteparten kom ut på 70-tallet, så da sier vi det. Og de var visst nok allerede da litt utdatert da de kom i liksom stil og grunnmoral. Går det an å si det? Det går an å si det. Og så traff jeg mannfolket, og så viser det seg at siden vi har mødre som er på omtrent samme alder, så har han også lest Ina-serien. Og det er helt hysterisk. Altså... ja, ok. Altså, mengden bøker som jeg hadde lest, som han også hadde lest, er jo heftig. Jeg tror kanskje mødrene våre er veldig like. Eller var veldig like som barn, eller et eller annet sånt. For å se i bokhylla med gamle bøker som mora hans har, og også å se i bokhylla med gamle bøker som mora mi har. Det er helt sånn pussig. Kanskje det bare ikke var så mye bøker for jenter på det tidspunktet, sånn at liksom alle jentene leste omtrent det samme hele tiden. Eller sånn alle jenter på samme tid leste de samme bøkene. Jeg vet ikke. Det var liksom kanskje ikke, det var dessuten ungdomsbøker var kanskje ikke en så stor deal den gangen. Men jo, her er grunnen til at vi kom på det her når vi satt i bilen på vei hjem fra Trondheim i sommer. Fordi, så jeg fikk alle Ina-bøkene som mamma hadde. Av en eller annen grunn så manglet det nå 2 stykker. Og den ene er bokstavelig talt i ferd med å dette fra hverandre. Coveret er borte, og tekstblokka er, altså, den er bare limfrest i enden, ikke sant? Og det limet har selvfølgelig begynt å harske da for lenge siden, og altså, bladet er sånn, det er litt skummelt egentlig. Det burde vært pusset opp på et eller annet vis, jeg bare vet ikke hvordan. Den har ikke vært behandlet så pent, kan du si. Men de 2 som vi manglet, de fikk vi av svigermor. Så
vi har fullt sett. Men altså, det er ideen vi kom på når vi satt i bilen på veien. For vi hadde ikke lest Ina på mange år, vi liksom. Så jeg sa, det skal jeg lese dem. I høst skal jeg lese alle 12. De er på sånn 150-200 sider. Veldig lettleste greier. Og så sier jeg, egentlig, så er det der en ganske morsom og interessant historie. Og jeg skulle gjerne ha sett at det fantes noe sånt som var litt mer moderne. Og så begynte vi å snakke om moderniseringen, da, sånn Sherlock for eksempel, Lizzie Bennet Diaries, og den typen ting. Og så så begynte vi liksom å fantasere og kødde rundt om hvordan ville en moderne versjon av Ina sett ut. Nå er jo Ina noe yngre eller altså, Ina-historien er jo yngre enn Sherlock-historien for eksempel, så det er jo mye som ligner, men faktum er at Norge er blitt et mindre formelt land, for eksempel. Det er ingen som sier de til lærerne sine. Det er ingen som sier de til andre heller. Bortsett fra kongen. Kan jeg si de til kongen? Vi gjør nok det hvis vi sier noe til kongen i det hele tatt. Men jeg tror ikke vi sier de til noen som helst annen person. Og så begynte vi liksom å diskutere hvordan kan man takle de her tingene med hvordan blir det her tingene som skjer i første bok et problem i internettets / smarttelefonens tidsalder. Hvordan kan den samme tingen oppstå? Altså, ok, så det her skjer helt i begynnelsen av første boka, så er det en sjekk som forsvinner, og så har de en sjekk med veldig mye penger, som forsvinner, sånn at våre to heltinner ikke har muligheten til å betale for seg på det pensjonatet der de skal bo i sommer. Hvordan kan man da oppleve det samme? Hvordan kan jeg bli stående ute i ingen sted uten mulighet til å betale for meg noen sted? Og så var det sånn, ja nei, da må jo lommeboka mi med bankkortet mitt i og alle pengene mine i må bli stjålet. Og det er jo ganske rett frem. Og så var det sånn, ja, men så har jeg telefonen min da. Og da kan jeg alltid få tak i penger på et eller annet vis. Jeg kan bruke 4G-en min, og så kan jeg bruke Vipps, sånn at jeg kan overføre penger til noen som kan betale meg tilbake, sånn at jeg får cash. Det går an. Så da må også telefonen forsvinne. Og sånn. Eller det må være null mobildekning, eller mobildatadekning whatsoever på det stedet der vi er. Og så sa jeg, vet du Rune, jeg skal skrive det her. Så jeg skal skrive det her. Jeg skal så skrive det. Jeg må begynne først. Skal jeg begynne nå? Begynne nå. Når jeg har trykket stopp, og når jeg har... Who am I kidding?